Programmet i samarbeid med Grong Sparebank. Banken med det store hjertet og de fornøyde kundene. Og Marri, og Marri Brein har jammet meg borri på mytti i mange år. Det har nok vært ganske tøft, da, tenker jeg. Men det verket som har vært litt lettet når jeg fikk fortelle. Ja, det verket sånn. Ja. Og det er jo rart å se hvor det stedet med musikalitet og kreativitet går i arv. Ja, for Marri har jammet laget sanger også. Jeg kan ta en som Marri har laget. Og den teksten der, den er nemlig veldig lett å kjenne seg igjen i for oss som på scenen her i dag også. Ja. For den handler nemlig om en person som man veldig, veldig glad i. Og den personen også veldig, veldig glad i å stå på en scene. Men dessverre så går den personen så alt for tidlig bort. Og den sangen heter for Spill for livet. The show must go on. Even if the star is gone. Tanken både tung og fin. Selv om vi mester The King og Queen. Fra rockens tøffe arena står prins fortsatt på scenen. The show must go on. Even if the star is gone. The show must go on. Selv når man mester noen. Når det blir stort og svart og vi rykker tilbake til start, må vi glemme hverandre og si det herre skal vi greie. The show must go on. Even if the star is gone. Spill for livet, spill for dem. Tørk tårene og spenn, for det vinner dem land. Selv om teppet gikk for tidlig ned. Spenn for livet, spenn for dem som fikk oss til å danse og le. Tørk tårene og spenn, for det vinner dem land. Selv om teppet gikk. Bare se det sånn. Og jeg krabber oss opp til vi står. Så tar vi minnen med oss og går. Showa blir fryktelig mang. For evigheten uendelig lang. The show must go on. Even if the star is gone. Spill for livet, spill for dem. Som fikk oss til å tørk tårene og spenn, for det vinner dem lær. Selv om teppet gikk for tidlig ned. Spill for livet, spill for dem som fikk oss til å danse og le. Tørk tårene og spenn, for det vinner dem lær. Selv om teppet gikk for tidlig gikk for tidlig.
som vil lage den der der? Det var Mari Brein som har laget den. Ja vel. Mm. Men det her tekstlinjen «The show must go on, even if the star is gone», betyr det at... Ja, det betyr det at det hun fortalte meg nå i sted, det så innviklet at det vanskelig å skjønne at det sant. Ja, sånn Leif Ove Brein lever ikke lenger. Jo, som en Paul McCartney, som ble drept i 1966, og som var sønn til Mari Brein. Skal jeg si nå at en Paul McCartney var sønn til Mari Brein? Ja, og Mari fikk han med en skotsk offiser som hun treffet under krigen. Som Paul McCartney er storebroren hans Leif Ove? Ja, halvbroren. Altså, jo, altså først i 1966 så var det jo en Billy Shears som overtok rollen som Paul McCartney i Beatles. Ja, det var det, ja. Det var det. Men så skjønner du nemlig at 9 år etterpå, i 1975, så oppdaget av Penny Lane at hennes store kjærlighet var i London, altså Leif Ove. Ja. Og Leif Ove gjorde jo hva han kunne han for å prøve å komme seg unna der innpåslitende kjæringa. Skropp og låret. Ja. Nei, og du vet jo hvor stad de er, de som kommer fra Lane. De som kommer fra Lane vet ikke, ja. Ja. Nei, og så det var ikke så nøtta. Han fant ut det at eneste måten å komme seg unna på, det var at han overtok rollen som Paul McCartney i Beatles. Ja, og den eneste som kjenner hele den historien der, er jo Mother Mary Brain. Mother Mary? Ja, som synes at vi skulle lett det våre. Ja, eller let it be. Men han en Billy Shears oppi det her da? Jo, han Billy Shears, vet du. Han hadde jo da allerede 9 års erfaring han med å være en annen person. Så han overtok passet og leiligheten til Leif Ove. Og vet du hva? Til slutt så gifte han seg med henne. Ja, Penny Lane. Han gjorde det altså. Helt utrolig. Du, gutta. Rønne, kan du ikke se på den her døtte meg? Du, litt, Sten, nå det bra du kommer. Ja, jeg skal se på den etterpå, men du... Nå har vi gode nyheter til. Ja, kom og se på skjermen her nå. Ja, ser du, vet du hvem dere er? Dere? Ja. Det han som spiller Beatles som lever til ham. Mm. Ja. Det stemmer det. Men nå har vi akkurat funnet ut at han faktisk er onken din. Det har vært litt lang avstand her nå, men det har vært ikke. Han derin er onken din? Ja, nå. Her onken som spiller Beatles. Nei, nå skal jeg gå bort til mikrofonen da, jo. She loves it, yeah. Det har mer nyheter, altså. Det har mer. Du, vet du hvem dere er, da? Nei, hun var ganske lik onkelen min, da. Egentlig er mye gamle, da. Ja, men dere der, Sten, dere er faren din. Dere er bildet av faren din. Faren min? Ja, men det er noe fint, ja. Nå kommer jeg da. Hvorfor har han ikke rent meg når løbet da? Det er så kostbart å rente. Nei, det er vanskelig å forklare, men vi skal prøve. Onkelen din død. Og så var en som overtok og spest onkelen din en stund. Men så overtok faren din og spest onkelen din etterpå. Og da overtok han som har spest onkelen din før, og spest faren din, som er da han spiller faren din nå. Og da kan ikke du ringe til han, vet du, for han er ikke du i slekt med. Det er trenger ikke jeg teller en ting. Ja. Jeg datter på førsten. Datter på førsten. Men Sten, greia er i hvert fall at far din, han får ikke komme og besøke deg, selv om det er åpningen, og så rører det deg. Ja, du ser det. Ja, for han er glad i deg, men han kan ikke komme, for vi kan jo ikke avsløre, for dere er jo en verdenshemmelighet. Det er en verdenshemmelighet som ikke må avsløres, og derfor så kan vi ikke fortelle, vet du. En verdenshemmelighet i hele verden. Verdenshemmelighet i hele verden. Hører du det? Hvorfor forteller du det til dem, da? Nei, det... De må ikke si noe, da. Nei, de må ikke si noe dine, da, nei. De må ikke si det, for da er det verdenshemmelighet som er hele verden. Gjelder hele verden. Se på det. Ja, hva var herre for noe igjen? Ja, må se på det. Skal jeg se på det? Lukt. Ja. Oi, det lukter parfyme, jo. Ja. Det står til stein, og så er det noe hjerte for deg, så? Ja. Ok, jaha. Oi, det ser ut som det er en sangtekst. Ja, vel, hva den heter? Den heter for Mjuk som stein. Ja. Hvem som har skrevet den? Det er en som jeg kjenner.
En som du liker? Ja. En som liker deg også? Ja, hvorfor? Jeg blir så jævlig i foten min, ikke? Nei, men Stein, hva hun heter da? Hun heter Stina. Stina? Stina Lane. Stina Lane? Åh, Stina Lane, Stina Lane. Stina Lane. Eller danske båten Stina Lane. Går han det også? Ja, men du, skal vi prøve en sang igjen? Ja. Skal vi prøve den? Vi hikker tida. Har du tida? Nei, for nå blir det der ekstra sendingen, vet du, fra åpningen til Royal Hermod Hall. Da må vi ta den senere. Da tar vi den senere. Du, vi kan ta den når vi kommer opp neste gang med fireren. Ja, det kan vi gjøre. Ok. Ja, ok, da møtes vi etterpå. Det går fint. Vi gjør sånn selv. Ja, mine damer og herrer, da har endelig den store dagen kommet. Åpningen til Royal Hermod Hall, og ja, aller først, ta godt imot bygda store velgjører, Stein. Vær så god. Ja. God dag. I dag er... God dag, det er en Elling Mellingsmo her. Og jeg vil da erklære Royal Hermod Hall for konkurs. Takk for meg. Konkurs. Hva kan du klippe deg, da? Jeg klipper deg. Hold i mikrofonen. Klippe. Ja, vet du, jeg skulle holde, jeg skulle kløpp snora ut, holdt alle, så ble jeg kløftet med fingeren. Så ble jeg så oppi, jeg holdt handen bakom snora, jeg så ikke jeg på kløpp og vart det. Jeg så det. Oi. Jeg glemte å holde tale. Glemt? Ja, men, Sten, hva tenkte du egentlig å si i talen? Jo, jeg tenkte å si, det har ikke noe å si at faren min ikke kommer på åpningen på Royal Hermod Hall. Det har ikke noe å si det, for at jeg har så mange venner som er så snill. Ja, det er mange som har kommet. Det er mange som er så snill. Du, jeg lurer på, ja, du, hun som står bak meg bare på å gjøre det enige av Stina. Ja, da, hun er bra fin. Hun er spesiell, altså. Ja, men du, snetten. Den steinen når vi er samlet her så mye folk, og det er åpning og fest og greier. Ja. Kan ikke du ta en liten tale, da? Nei, vet du, jeg glemte det. Jeg har egentlig fått i en verdensomspennende, en internasjonal artist som skal sønge det. Som jeg skulle si. Ok. Ja. Hvem som har hjulpet av ordentlig? En Robin Lurvik. Ja. Ja, men jeg snakket med en så han beklaget det der, men han sa at nå har han virkelig fått igjen, så nå fikk han kontonummer av 1975 igjen. Ok. Så nå har han betalt, og det var helt sikkert sånn. Jaha. Så nå har vi en skikkelig bankers. Ta godt imot! Jaha, nå er jeg virkelig spilt. Han kommer snart, sånn. Ja. Sånne store artister, de kommer ikke med det samme, så de bruker å vente litt. De trener oss litt. Ta godt imot Joe Cocker! Nei. Nei, Stein, nå har du vært lura igjen. Hæ? Ja, men han Joe Cocker er død, han jo. Han rykker med han, ja. Det er jo lenge siden, ja. Ja, nå begynner jeg å gå hardt utover rock'n'roll-artistene. Hva gjør vi nå, da? Jeg må sønge, du, da. Jeg sønge? Ja. Jeg kan ikke sønge en del. Ja, kan ikke du sønge selv, da? Nei. Ja, du kan jo få hjelp til vennene dine. Ja, hvis jeg får hjelp, kan de være med å hjelpe meg, da? Jeg ikke så de bok. Prøv, det er vært et forsøk, synes jeg. Borsan, dere, ja. Jeg må prøve, da. Ja, gjør det, da. Kan prøve? Ja, gjør det, så får vi se hvordan det går. Hva vil folk se hvis jeg søv litt for skjult? Vil de flir og synes jeg er dum? Jeg prøver meg selv om ikke jeg er så lurt. Jeg beklager at de kokker kom. Jeg vil prøve med litt hjelp av en venn. Jeg får det til med litt hjelp av en venn. Jeg tror det går med litt hjelp av en venn. Hva skal jeg gjøre når jeg
det kan skje. Kjem du tilbake så fort? Du har jo nettopp forrik, hvorfor kjem du tilbake nå? Ja, Stina sa at du ville ha et nummer så fort som mulig. Så da må vi skynde oss før dere fer hjem. Jaha. Ekstra nummer! Ja, greit for meg, blir du med deg, Morten. Så har vi et ekstra nummer. Din glede burde alle ha fått Og prøv noe vanskelig Og så få det til Og snu noe vondt til noe godt Og få noe du har ønsket deg lær Eller gi til andre Når du vet deg streng Og ha mat og en flott og god Varme klær og gode sko Det sånn som gjør oss så glad At vi bare må rop Hipp hurra Hipp hurra Hipp hurra Hipp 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 hurra hurra Og riv den ned Ja, vi har vi fått Og mer vil vi ha Det er bare som det Den største glede du kan ha Å få andre til å ro Hipp, hipp, hurra Hipp, hurra, hipp, hipp, hurra Hipp, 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 hurra, hurra Hipp, hurra, hipp, hipp, hurra Hipp, hipp, hurra, hurra Oh, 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 oh.
Tusen takk. Tusen takk. Tusen takk. Tusen takk. Tusen takk. Tusen takk. Programmet i samarbeid med Grong Sparebank, banken med det store hjertet og de fornøyde kundene.